Yeah, we better get on with the show. Ja. Premieren på kaffebloggen er faktisk ikke helt ferdig ennå. Men etter hvert så håper jeg at noen kommer seg over til denne kanalen også. Ja, der skjedde det. Da kom der en, og han likte det med en gang. Utrolig. Jeg vet ikke hvem du er, for jeg sitter fremdeles jeg også ser på... Ah, Wilhelm Jensen, sier jeg. Vet du at jeg må ta så finne... Jeg må finne deg her på... Skal vi se... Altså, jeg har så store problemer med å lese de små bokstavene, altså. Jeg må ha det på stor skjerm, for å si det sånn. Hei, Wilhelm Jensen, ja. Ja, men det var hyggelig. Jeg tror ikke jeg har truffet deg på kaffebloggen tidligere. Skal vi se om det er lyd på her? Ja, det er det vist også. Det dere hører nå, det er altså slutten på streamen i dag. Det er Pink Floyd som spiller Not Now John fra albumet The Final Cut. Og så, som dere som har sett kaffebloggen før vet, så er jeg en veldig, veldig stor ting. Tilhenger av Pink Floyd. Se, altså, jeg beklager. William, ja. Drikk kaffe. Du vet, det har jeg gjort det hele dag. Det er jo det som er normalen i kaffebloggen. Men i kveld så skal vi ut på byen, vi skal ut og synge karaoke, jeg skal ut og treffe en dame som jeg har en sånn, skal vi si, relativt uavklart forhold til. Vet du, jeg er 60 år, jeg har ikke lyst til å binde meg til noe, altså. Hvis jeg skal jeg få en unge nå, i en alder av 60 år, altså når den ungen er 10 år, så er jeg 70 år. Når den ungen er 15 år, så jeg døde for lenge siden, så nei, det går ikke det. Så jeg har lyst til å ha et forhold til henne, men hun har lyst til å ha et sånn forhold, men vi skal i hvert fall treffes i kveld, så får vi se. Neida, jeg har bestemt meg for å drikke Cruz Campo i dag. Ølet ifra Sevilla. Og det har jeg... ikke noen sponsoravtaler med. Jeg synes bare at det er verdens beste øl. Skal vi se. Jeg må prøve å få... Ja, her er det mer musikk. Den er også veldig fine. Two Sons in the Sunset. Åja, jeg vet ikke hvorfor kaffebloggen ikke er slutt enda. Jo, jeg forstår det nå etter hvert. Jeg måtte jo sensurere den på slutten, for at jeg hadde en sånn liten vits hvor jeg brukte denne Mobby. Det var rett og slett en vits, altså. Jeg brukte en del av Mobby, denne Why does my heart feel so bad? Why does my heart feel so bad? Og jeg vitsa litt med den, for at jeg synes ikke at livet er så gale, jeg, altså, men... skal vi se. Jeg må nesten se på de siste kommentarene på kaffebloggen. Premiere før jeg går vei. Feitprikken sier hei. Det har jeg aldri sett før. Men jeg kan jo gå til kanalen og rett og slett abonnere på deg. Altså, jeg holder alltid på med sånn... Og er det deg? Du har bare forandret navn, prikken. Jeg kjenner jo deg igjen, du har forandret litt navn. Altså, jeg gjør alltid sånn sub mot sub. Hvis noen subber meg, så subber jeg tilbake. Det er sånn ungdomsspråk det, som jeg har adaptet meg litt til, fordi at jeg er litt av og til på VG.
Og VGTV, når de har direkte sendinger, så er det, eller Dagbladet spesielt kanskje. Ja, kanskje spesielt på Dagbladet sine direkte sendinger, så er det jo bare ungdom som er til stede. Det er litt interessant å diskutere med dem, for de har jo litt annerledes syn på saken enn det med, som er 60 år og litt sånn muligens surmula er da. Jeg vet ikke om jeg er så surmula, jeg håper ikke det. Men, skal vi se, altså det jeg skulle lese her, det var... Ja, Knut sier, de benytter de andre aksjonærene seg av å melte oppbud, tror jeg det heter. Dermed fikk alle utenom de styret etterbetalt lønn. Det var et teknisk feilgrep av ledelsen. Ja, men altså, vi meldte jo aldri oppbud. Det var jo de som gjorde det. Men jeg må jo si at jeg synes jo muligens at Svandal gjorde en feil på slutten der. Jeg har litt problemer med å vurdere det ettertid. Det var så kaotisk det hele, Knut. Alle tre var drittsekker, ja. Nei, vi gikk jo faktisk med overskudd, Knut. Vi gjorde jo det. Jeg hadde faktisk en ganske betydelig aksjepost som jeg tapte. Og jeg bidrog med, vet du hva jeg gjorde? For å holde driften i gang på RFM. Jeg fikk stengt strømmen min hjemme. Fordi at jeg brukte pengene på å betale alle utgiftene til RFM i den tiden sånn før vi begynte å gå med overskudd. Og at det begynte å gå med overskudd, det er jo Knut sin fortjeneste, for han lagde en utrolig bra salgsavdeling. Nå behøver at det ikke er for mye musikk med her. Nei, jeg tror det gikk bra. Nei, Knut lagde en utrolig bra salgsavdeling, så RFM begynte å gå med overskudd, men du vet disse sånne kyniske satanene, Bjørnar og Thor og Bjørn, de hadde jo allerede lagt planen de, så det var jo greit. Ja. Så sånn endte det. Og jeg kan ikke si at jeg føler noe ansvar for det. Men at det er veldig trist, det synes jeg. Og at det er en veldig god grunn til å ikke være venn med hverken Thor eller Bjørn eller Bjørnar, det er også helt åpenbart. Hva er enda en prikk, eller det samme prikk med nytt? Ja, nei, det er visst. Ja, nei, du har visst rett, det er prikken med nytt navn. Jeg reagerte også på det. Ja, men da var den streamen der slutt, så da kan vi jo gå ut av den, og så kan vi se om vi kan få opp... skal vi se... Nei, det... Jeg vil ikke vite det. Ærlig talt, hva i verden skal jeg gjøre det? Ærlig talt, ja. Det dummeste forslaget jeg har fått opp av YouTube, det er... Nei! Kan jeg få lov å så... Sånn, nå kommer han opp med normale nivå. Altså, YouTube holder på med en forferdelig beta-versjon, jeg må si det. Jeg synes det er helt på trynet. Han er så ukontrollerbar, du skjønner jo ingenting. Og så tror du at ingen ser på, for dette nå er det ifølge det jeg kan si, en som ser på. Men det er ikke sikkert det er sant, for det var noen som testet den der betaen til YouTube. De hadde til sammen 21 enheter, noen PC-er og mobiltelefoner. Det var sånne... Ikke verdens største YouTuber, skal vi se om jeg kan komme meg inn her da. Min kanal, sånn. For jeg må jo nesten få opp tekstene sånn at i et format hvor jeg kan lese det.
Skal vi se, han Ragnar Kisten. Ja, før jeg leser hva du skriver, Ragnar Kisten, så må jeg bare si takk for den kulturberikelsen du har gitt ETV eller til kaffebloggen. Den stemmen din, altså, ærlig talt. Du må gjøre noe mer ut av det, altså, ikke sant? Da står jo ikke engang på videoen på din kanal at det du som synger. Du må jo skryte litt mer av deg selv, ærlig talt, altså. Det jo et av de beste innslagene vi har hatt på kaffebloggen på lange tid. Ok at det var litt mørkt i bildet, ok at det var tatt i toverformat. Men altså, lyden var jo god, og jeg har sagt det at hvis bildet er dårlig, så, men bare lyden er god, så det er helt ok. Og hvis lyden er dårlig og bare bildet er godt, så det er også ok. Videoene trenger ikke være perfekte, de må formidle noe, og du formidler noe, Ragnar Kisten. Jeg ble veldig, veldig sterkt berørt av den stemmen din, altså den stemmeprakten, der skal vi se hva Ragnar Kisten sier. Hurra! Etter et halvt år med søknader har jeg endelig fått gjennomslag i kommunen. Byggefirma har allerede startet å jobbe, så nå er det bare å tømme kontoen for 100.000 lapper. Jo, jo. Kjekt å høre, Ragnar Kisten. Jeg må bare si at jeg imponerte over å høre deg der, altså det var veldig bra. Har du flere, så gjerne kom med deg også, for det er sånn som vi har lyst til å ha med i kaffebloggen. Vi har jo lyst til å ha godt humør i kaffebloggen, ikke noe sånn staten har gjort det, ikke sant? Du kan jo høre på, jeg hørte i går. Jeg sa det i kaffebloggen på premieren i dag, at jeg hørte på NRK Alltid Nyheter i går, og det hørtes ut som et absurd teater. Men i dag er det jo enda verre, altså. Altså, hvis du er, jeg må bare på forhånd si at det, alle vet jo at det, jeg ble litt forstyrret av min egen feedback her, med å få skrudd av den lyden. Den er litt irriterende. Jeg blir litt irritert av å høre på min egen feedback, rett og slett. Nei, Ragnar Kisten, du skryter ikke av deg selv, men det burde du gjort, for det var veldig bra. Så har du noe mer, så kom med det. Og selv om bildet er mørkt og dårlig, bare lyden er god, så dritig hos det ser ut, altså. Men så først du snakker om det, så når du filmer, så ikke hold telefonen sånn. For da blir det en sånn smal felt. Hvis du holder telefonen sånn, så dekker det hele skjermen. Lite godt råd. Men hvis du har filmet noe på den måten der, så du tror at det kunne passe i kaffebloggen, så for all del send det til meg uansett, altså. Det er ikke sånn at jeg ikke kan vise tovervideoer, men jeg vil jo bare anbefale alle å ikke lage tovervideoer, og lage det i sånn widescreen, ikke sant? Det nytter ikke engang om du tar den store TV-en din, og så snur den 90 grader på veggen. Hvis du har filmen sånn, og laster den opp til YouTube, så kommer den som en liten smal stripe likevel, men da 90 grader feil. Altså det å redigere en video til å komme til å dekke hele skjermen, hvis du har lagt en tovervideo, det krever faktisk en del redigering, men altså jeg kan gjøre det, men jeg vil jo ikke gjøre det. Altså jeg synes sånn så, dette her er nye formatet til Instagram, hva det heter, Instagram, hva heter det? Heter det bare Instagram TV eller noe sånt? Det er helt idiotisk format. Skal vi se, da må jeg se. Fortell det til min søster, er ikke interessert i å få trynet med lyden for å være nok. Ja, men det er helt ok. Helt ok, bare send meg flere med lyden. Det kan godt være et svart bilde for den saks skyld. Det kan være et
bilder av hva som helst, bare at lyden er god. Altså, det er jo det som er det viktigste. Men jeg synes jo at du er jo så god at du burde jo vært litt kjent da. Men det er jo smak og behag. Folk får gjøre akkurat så de vil. Og jeg har valgt å drikke øl nå på en fredagskveld, siden jeg tross alt skal ut på forhåpentligvis et vellykket dametreff, selv om jeg i utgangspunktet litt skeptisk til hvor godt det var i lengden, men jeg tror det blir hyggelig i kveld uansett. Men er dere ikke enige i det? Er ikke jeg for gammel at det innleder et permanent forhold til noen? Som da plutselig har lyst til å få unger? Altså, skal jeg få en unge nå når jeg 60 år? Jeg synes det rett og slett umoralsk, altså. Mot ungen. Som rett og slett da blir omtrent farløse. Ikke sant? Alt for gammel er det. Men jeg håper at hun skal klare å forstå det, for at utgangspunktet så liker meg hverandre ganske godt, altså, det er ikke det, men nei, jeg får se hvordan det går. Skal jeg falle ut i kveld og se. Synge litt karaoke. I did it my way. Nei, den skal jeg i hvert fall ikke synge. Det skal jeg garantere ikke. Du vet, jeg kan ikke synge så Ragnar Kisten. Jeg kan ikke det. Jeg har ikke den type stemme. Jeg har en sånn. Jeg vil vel i forhold til sånn normal gjennomsnittskaraoke-sang si at jeg er kanskje mer interessant på en måte på grunn av at alle de andre synger alltid alle de samme sangene hele veien, mens jeg våger meg på sånne utfordringer som da, så jeg synger Riders of the Storm until this house was thrown, ja, ikke sånn det, like a dog without a bone, an actor out alone, riders of the storm. Det er utrolig vanskelig å synge uten musikk. Altså prøver jeg på sånn, I was born, nei, det går heller ikke om annen uten musikk, for jeg kommer ikke liksom, nei, jeg må ha musikken til. Men jeg gjør det jo bare for løye da, bare for løye. Karaoke er bare for løye, og de som tror noe annet, de er rett og slett, jeg vil si, litt forvirret. Så jeg synes det er helt ok at folk synger falskt på en karaokebar. Bare ikke alt er falskt. Altså, en sang jeg synes at det er forferdelig vanskelig, men som jeg bare må synge hver dag. Jeg er på karaoken på grunn av at jeg synes at teksten er så bra, det er Eagles, The Last Resort. She came from Providence, the one in Rhode Island, just as... Nei, ikke sant. Det går ikke an uten musikk. Dessuten så har jeg ikke noen god stemme. Så det er uinteressant. Men altså, du trenger ikke ha noen god stemme for å gå på karaoke. Det er vel egentlig bare sånn det er. Men det har en stemme sånn som han der, han er en anarkisten, altså. Åh, jeg skulle ønske jeg hadde. Jeg kjenner jo faktisk ganske god venn av Spaniens beste Zeta-sanger. Han heter Joaquin. Jeg vil ikke prøve meg på en mellomnavne. Joaquin Sanchez. Du får holde det, Joaquin. Jeg vet at du kommer til å bli tystet på. Jeg vet at du ser det ikke selv, men det er spanjoler som forstår svensk, som du kjenner, som kommer til å fortelle at jeg har snakket om deg nå. Og Joaquin, du er jo bare helt utrolig flinke på setersanger. Og jeg skal filme deg igjen i påsken, hver eneste setersang du skal synge. Og just sant, du skulle nesten tro at jeg var katolikk da når jeg gjør det. Nei, da. Nå sier jeg en sekker for likes. Altså, jeg har aldri fått noensinne fått så mange likes
Så på sist påske, når jeg publiserte Joaquin Sanchez, når han sang Zeta-sanger, og så han har en stemme som er helt fantastisk på Zeta. Han er kåret til å være Spanias beste Zeta-sanger, og han bor her i byen. Hvis jeg ikke vet hva Zeta er, det, jeg synes det høres... Har jeg lov å si det? Jeg har sagt det til Joaquin. Jeg synes det høres helt for jævlig ut, men det er jo en annen ting. Det er en sånn religiøse greie som de holder på med i påsken. Men altså for meg er det en kulturevent. Så jeg tar det fra den kulturelle siden, og ikke fra den der den religiøse siden. Og jeg er interessert i kultur, og Joaquin er altså... En venn av meg, og han er Spanias beste setersanger, så selvfølgelig skal jeg filme Joaquin i år også. Og hvis du har lyst til å se hva han gjorde i fjor, så er det bare å søke på YouTube. Joaquin M. Nei, Sanchez. Ja, du finner det. Semana Santa, Merida, et eller annet. Du finner det, eller... YouTube er håpløs å finne ting på, jeg må jo bare si det. Hva det Ragnar Kristen sier? Vet du hva? Jeg har et problem der. Altså, lange tekster og sånt, de er så vanskelig å lese for meg, fordi at jeg har så... Altså, en ting er at jeg har problemer med å lese det, som er rent fysisk, at bokstavene er så små... Men vet du hva, at jeg er så oblind at jeg nesten ikke klarer å uttale ordet dysleksi. Derfor foretrekker jeg å si oblind, for det er lettere å skrive enn dysleksi. Er det med C? Nei, fuck det, et oblind. Alle snakker om Italia som det store oppelandet. Men to av tre store tenorer var fra Spania. Ja, det har du rett i. Jeg vet ikke om du har hørt han, Joaquin Ragnar Kristen. Jeg kan ikke vise det her nå. Eller kan jeg? Jo, jeg kan vel. Nei, kanskje. Det blir for dårlig lyd, for det vil jo være at jeg må holde padden min opp, og så har lyden fra padden min inn her, så nei, det blir for dårlig, så jeg kan ikke gjøre det. Men altså, du finner den på YouTube, og jeg vil anta at du ikke kommer til å bli noen sånn veldig stor fan av Zeta-sanger, for det er ikke jeg heller. Men for en stemmeprakt, altså. Når jeg hørte deg, så tenkte jeg på Joaquin. Jeg tenkte, aha... Anarkisten kunne sikkert sunge Zeta, han også. Men i Norge synger det jo ingen Zeta. Det er sånn katolske greier i forbindelse med påsken. Det er ganske sånn spesielle ting, egentlig. Nei, altså, jeg sa rett og slett til Joaquin at når han spurte meg hva jeg synes det hørtes ut som. Sånn. Jeg synes det høres nesten også jævlig ut, altså, jeg må innrømme det, Joaquin, men jeg synes jo at du er fantastisk til å framføre det. Ja, men jeg synes jo heller gjerne ikke at det var det største i verden, men som sagt, han er kåret til å være Spanias beste på området, så han synger jo Zeta hver påske. Og jeg har avtalt med han i år at jeg skal fotfølge han, og han skal ikke synge en eneste Zeta uten at jeg filmer han. Altså, jeg må jo si, jeg fikk noen veldig tåredryppende kommentarer på Facebook i fjor påske, når jeg publiserte 4 Zeta av Joaquin. Altså, jeg tror jo ikke på den der religionen, det vet dere veldig godt. Jeg tror jo ikke på det, og jeg vet ikke helt om Joaquin gjør det heller, men jeg fikk jo en kommentar på Facebook, altså jeg har jo den der siden som jeg har snakket om, den som heter Merida Patrimonio Hominidad, som jeg selv har opprettet og driftet, og så har en utrolig mange følgere.
Men hvor jeg er litt kritisk med hva jeg publiserer, altså det er jo bare sånne høydepunkter av det som skjer her i byen. Men jeg publiserte de setene med Joaquin, og du vet, jeg tror han ble delt over 70 ganger, han fikk totalt over 200.000 visninger med tåredryppende kommentarer og sånn. Jeg så denne setan, jeg begynte å grine når jeg hørte han. Jeg tok telefonen min med hjem til mor min og viste telefonen til henne og trykte på play, og hun så denne setan med Joaquin og begynte å grine. Takk, Joaquin. Takk, takk, takk. Og takk til den som måtte ha lastet dette her opp til YouTube. Det er helt fantastisk. Takk, takk, takk. Og du vet, jeg fikk jo så mange likes og sånn på den der videoen at selv om jeg ikke akkurat kan si at jeg støtter budskapet, så er det ganske kjekt å få likes. Hva er det Knut sier? Monsat Kabar, ja, riktig, ja. Feilstave, nylig av det, å ja. Men jeg var jo... Ja, sannheten om geggen, ja, det var litt interessant, for dette... Frem til nå, så har jeg aldri opplevd eller oppfattet som at geggen sto på de andres side. Det var litt sånn interessant det du skrev der, eller... Skal vi si... Jeg håper det ikke stemmer, men... Det gjør vel sannsynligvis det da, for dette det skjedde jo så mye på en gang at det skulle jo noe da fylle med på alt. Men jeg trodde jo egentlig at jeg ikke en helt til siste slutt var på vår side. Altså ikke sant, hele det med ideen med å så... Altså geggen var jo på mange måter ikke ansettbar. Han var sånn hål i CV-en fyr han. For han hadde jo jobbet på Siddes Radio for Rolf Pedersen og blitt helt utbrent det der. Så det var jo faktisk min idé å prøve han. For jeg hadde litt tro på at Geggen kunne gjøre en god jobb, hvilket han også gjorde. Geggen gjorde en god jobb på RFM. Så det var faktisk min idé. Men hvis han var en av svikerne han også, så føler jeg meg enda dårligere over hele resultatet. Du må sjekke. Jeg gjør det, Knut. Sjekk det, for det var noe veldig trist å høre. Ja, hvis du kan finne den artikkelen, for den har jeg ikke sett, altså. Jeg kan ikke huske å ha sett den. Altså, mye som skjedde. Det var så mye som skjedde, men var jo så stresset at alt i kampen for ytringsfrihet. Men jeg skal i hvert fall ikke påstå at Åse Kleveland eller Gunnar Haugeland eller Jostein Solan hadde noen ting med det å gjøre. Det var rent farenskap fra Bjørnar Berg. Tor Berge Jorsen og Bjørn Egeland. Det var de jævlene. Og det at Tor Jorsen fikk meg dømt for forsøk på mordbrand, altså, det er sånn at jeg har nesten lyst til å sette fyr på huset hans. Altså, ikke sant, jeg er dømt for det. Da har vi lov å gjøre det, da har vi ikke det. Når jeg er dømt for en ting, så har vi lov å gjøre det. Jeg skal ta en historie nå, skal dere se. Jeg skal ha en øl til. Og det er fredagskveld. Og dere som stemmer for Kristelig Folkeparti får bare slå av. Jeg gidder ikke høre på dere. Hva er det der står? Prikken. Skiftet navn til prikken. Ja, han begynner i hvert fall å spille Forskvær akkurat nå. Han er live med Forskvær akkurat nå. Men det kan ikke jeg se på mens jeg holder på her.
Hva var det jeg skulle til å si? Det må jeg si, nå spurte jeg litt av. Jeg skulle til å avsløre sånn indre hemmeligheter. Nei, det var vel litt om Thor, ja. Altså, Thor. Hvis du tenker på Thor Hagen, altså, Ove spør om Thor er den samme som Thor, som er min venn. Og da går jeg ut ifra at du tenker på Thor Hagen, som er en slags venn, og som jeg i alle år har trodd at har vært en virkelig person. Han er jo en virkelig person, men jeg har jo da i ettertid funnet ut at han er et pseudonym, på grunn av at han har et yrke som gjør at han ikke kan bruke sitt personlige navn. Men han var altså en god venn av Tom, eller hvor god venn han var av Tom, det er det vel også en diskusjon av, for han påstod at han ikke hadde vært så god venn av Tom, men at Tom hadde fristet han med økonomiske motiver. Men ikke sant, hvis vi skal ta hele den diskusjonen, så er vi i hvert fall ute på i hvert fall 5 timer, og det vet ikke jeg om jeg har nok øl til. Nei, jeg har ikke nok øl til det. Dessuten så vil vi, hvis vi så det drukke og snakket i 5 timer, så er det til og med gjerne jeg blitt full. Og det er ikke interessant å være full på YouTube. Drikke øl på YouTube for å provosere Kristelig Folkeparti, det er ok. Men å være full på YouTube, det vil jeg kalle utridning. Så det vil jeg ikke. Knut skrev noe, skal vi se. Det der med Åse Kleveland. Altså, vi hadde en veldig fungerende ordning med nærradio og nær-TV, som var lagt opp av Høyres Lars Roar Langslett, som i utgangspunktet ikke ville gi oss konsesjon, men som etter hvert gjorde det, så vi kom oss jo på luften. Åse Kleveland, hun ble innsatt som kulturminister. Hun var fullstendig inkompetente. Hun hadde ingen kvalifikasjoner. Det innså hun, så hun tenkte, jeg må sette spor etter meg. Jeg skal ta og reformere hele nærkringkastningen, og det var det hun gjorde. Jævla satans kvinnfolke. Altså, bare for å få seg et navn i historien, så ødela hun kultur-TV-en i Stavanger. Jeg skal si mer om det i morgen. Ja, en fiks idé, ja. Det er vel akkurat det jeg sier. Jeg sier i den luften her for alle. Det begynte med at Åse Kleveland fikk en fiks idé. Det er akkurat det jeg sier i luften her for alle, Knut. Så går ut ifra at du har sett den til begynnelsen, i alle fall til det ikke er et sommerlegge. Jeg går ut ifra at du er en av de så slår av med en gang når jeg sier at ja, nå har vi kommet til en på åpningen. Jeg tror du slår av med en gang, for du har sett den til det ikke er sommerlig, men den må jo gjentas av og til, holdt på å si sånn så Donald skrev, husker du det? Men jeg var jo drittlei når Donald skrev det, for dette i stedet for at de hadde nye historier, så kom det sånn til glede for nye lesere, så kommer det en reprisehistorie i Donald. Kunne ikke folk heller bare kjøpe de da gamle Donald-bladene? Ja, men jeg kan dokumentere det. Det var hun som kom med forslag om å forandre kringkastningsloven. Det er bare å gå inn og se på historien. Åse Kleveland var hun som personlig foreslo endringer av kringkastningsloven. Det er ikke noe vits i å diskutere det. Det kan du lese hvor så helst. Du kan bare google det. Altså, jeg trenger ikke dokumentere det. Altså, du kan jo spørre henne selv. Hun er stolt av det til og med. Altså, det er jo en av de store bragdene til Åse Kleveland, at hun forandret kringkastningsloven. Jeg trenger ikke bevise det. Det har hun bevist selv.
Nei, jeg trenger ikke det. Bare søk på Google. Jeg gidder ikke bevise ting som åpenbare sannheter. Altså, ærlig talt, jeg gidder ikke sitte og bevise hver minste ting. Altså, hvor mye tid skal jeg bruke på å lage en kaffeblogg, ærlig talt, altså? Tror ikke det så kjekt å holde på? Ja, søk på Åse Kleveland, kringkastningslov, Åse Kleveland, kulturminister, endringer i kringkastningsloven, jeg vet da faen jeg. Ta oss og skriv til departementet og få, vet du hva det heter, red tape? Altså, byråkrati heter red tape. Sånn, de tok sånne svære kasser med dokumenter og pakte inn i svære kasser med sånn, fra dato til det, og ta, til dato da. Og når de var ferige, så pakte de det inn med rød teip, rett og slett, emballerte det med rød teip. Og der kommer uttrykket, cutting through the red tape. Men hvis du vil det, så har du krav på det. Du kan få utlevert hvilket som helst dokument i henhold til kringkastningsloven, men jeg gidder rett og slett ikke mer. Altså, det skjedde en arbeidsulykke som gjorde at alle mine dokumenter forsvant når vi flyttet. Jeg skal ikke si hvem som var ansvarlig for det, men det er altså ja. Nei, jeg gidder ikke si hvem var ansvarlig for det. Han er døde nå også, så det er ikke noe hensikt. Men jeg ble temmelig forbannet da, når han klarte å gjøre den tabben da. De gikk på båset, altså han sorterte feil. Og du kan tro at det var ikke bare de dokumentene som var i den kassen, så det er en veldig, veldig mye historie som har gått tapt på grunn av en idiot som nå er døde. Men siden han er døde, så kan jeg ikke engang nevne navnet på han, så det. Nei, jeg skal ikke lage noen nye nyttårstaler i og på felgen, og den der nyttårstalen, den har jeg nå gjort usynlig, så ingen flere får se den. Takk for at du er oppmerksom på den, for jeg skal ikke ha sånt på YouTube. Det fjerner han jo, trodde jeg, en gang etterpå, men så jeg vet ikke om det er hvem som har publisert den på den kanalen, men Knut, jeg skal se om jeg kan finne noe, men jeg kan ikke gjøre det her på en direkte sending. Jeg skal se om jeg kan finne noe. Men det er i hvert fall veldig, veldig lett å dokumentere at det var Åse farens jævla Kleveland så ansvarlig for å forandre en kringkastningsloven. Det var jo hennes store bragd det, å forandre kringkastningsloven. Og siden så har ikke statens medieforvaltning fulgt opp for det at konsesjonen til TV Vest ble kun tildelt for 5 år. Og vi holdt ut i Norge, eller i Stavanger, i 5 år. Og når vi forstod at vi kom ingen vei her, da flyttet vi til Sørlandet for å komme oss vekk fra det der en jævla mediemiljø i Stavanger. Jeg holdt på å spy av de folkene som var der. Selv om jeg etter hvert har begynt å tilgi en del av dem, for eksempel Øystein Otterdal og han Nesvik, hvem han heter til fornavn, sånn hyggelig person, og han i TV Vest også, hvem han heter, står det stille. Han, ikke Geggen, jeg tenkte på en andre. Morten Nesvik, ja, stemmer det, Morten Nesvik, ja. Nei, altså, Morten Nesvig og meg har vel egentlig blitt gode venner igjen med, men man kan si på et tidspunkt, så jeg forstår godt at det er krig i verden, altså. Det var jo så mye grrr, holdt jeg på å si. Altså, men jeg var jo ikke konfliktdempende, jeg, for jeg ville jo ha mitt syn gjennom, så jeg var ikke på noen måte konfliktdempende. Så for eksempel sånn som Duen TV og sånt, de
Så, fuck you, sa jeg til de samme med Kanal 1 og TV Sør-Vest og alle disse her uhumskhetene. De vi faktisk hadde best forhold til var i mange år faktisk TV Vest. Da har jeg faktisk tenkt å si litt om i kaffebloggen i morgen, for jeg har tenkt å fortsette på denne her historien om hvem som... jeg ga han ikke egentlig noe titel, men kunne jo helt hvem har ansvaret eller æren, del 1 og 2. Del 2 kommer i hvert fall i morgen, uten at man har fått noen sånn titel, da. Men i morgen så kommer jeg til å fortelle litt om det. Og forholdet vår til TV Vest var sånn, på det jævne, relativt bra. Jeg må si, vi hadde veldig godt forhold til han redaktør Sven Manum, og han hovedredigereren deres, Egil Heine Strand, vil jeg nesten si at det er en helt innen forbi lokal TV. Så vi hadde ikke noe dårlig forhold til TV Vest. Ikke før de svindlet oss, for det gjorde de på slutten. Det er derfor jeg ikke liker Bjarne Berntsen, for det var han med på. Bjarne Berntsen var med på den svindelen på slutten. Vi ble rett og slett tatt røve på samme måte som Bjørnar og gjengen tok røve på oss når vi drev RFM. Altså, det er sånn som du ikke kan forvente at skal skje. Men det er altså ikke tema nå i kveld, det er tema i morgen. Skal vi se, nå nærmer oss... 45 minutter, er det det vi kom opp til? Nei, 42 minutter, så ikke så galt enda, men Dagsrevyen har i hvert fall startet. Nei, det er ikke helt sant det der du sier det, Knut. For dette er sånne små ting, sa det. Er det faktisk en minister, altså, trenger ikke noen sånn stortingsvedtak for oss å... Altså, lover er jo en ting, men så er det noe som heter sånn, det er ikke lover, men det heter noe annet. Det er ikke så sterkt som lover, men det regulerer i hvert fall friheten til meg og deg uansett. Og det vedtas rett og slett av Statens medieforvaltning og Kulturdepartementet og Åse Kleveland og krever ingen stortingsbehandling. De prøvde jo å stoppe nærradioen også. Sindre, er du på? Du kan jo fortelle litt om det. Sindre, hvis du ikke er på, så fortell gjerne litt om det i morgendagens chat, for du hører jo vel gjennom dette, antar jeg. Du spurte jo til og med om å bruke en del av, eller nei, det var det Ove som gjorde, om å få lov å bruke litt av dagens kaffeblogg i sin egen sending, og her er altså en sånn copyright disclaimer, eller hva du skal kalle det. Absolutt alt jeg har produsert i hele mitt liv av radio- og TV-programmer som jeg har på YouTube, kan fritt brukes av alle, unntatt Stavanger Aftenblad. Ja, men jeg mener det, unntatt Stavanger Aftenblad, kan det brukes av alle, helt fritt, mot kildehengivelse. Altså, jeg vil gjerne at denne logotaggen vår, der det står ETV oppe i hjørnet, den skal få lov å være med, og at det blir fortalt at dette var fra den kulturstasjonen ETV, suksessfulle kulturstasjonen ETV i Stavanger. Fortell det, så kan dere bruke det helt fritt. Ja. Var det ellers noe? Hvis du har lyst til å ha et innslag med i kaffebloggen, så sender du det til meg. Jeg sensurerer det ikke. Jeg sensurerer aldri noen ting. Skal vi se her, er det en viss usynkronitet i tekster? Skal vi se? Nei, det er vist ikke det. Det så bare sånn ut. Nei, jeg har vist fått med meg alt. Ja. Han der er østlendingen på NRK Lokalen, Øystein Otterdal også, må jeg si at han også, ikke noe uvenn av han, jeg. Han jobbet for TV Vest. Kanskje jeg skal prøve å finne det klippet, det ligger på YouTube, det skal være mulig å finne det fra TV-spillet.
Vet du, vi hadde vært oppe på Kjotallen og produsert en korpskonsert som vi skulle sende på kabel. Du vet, som sagt, vi hadde ikke noe anstrengt forhold til det vest. Det folk som dikter opp det i ettertid. Og så det vel egentlig den utviklingen som historien tok helt på slutten, så er problematisk. Nei, vi var oppe for å hente noe utstyr vi hadde brukt i Kjotallen, for vi hadde vært der oppe for å gjøre en opptak av en korpskonsert. Det var Stavanger, hva det var, Tasta skolekorps. Nei, det var en 4-5 mer eller mindre gode korps. Et av de var veldig, veldig bra. De ligger på YouTube og søker til korpskonserter i Stavanger på ETV, så finner dere det. Det er ikke vanskelig. Ja. Så man var oppe for å hente utstyret, og da ser vi at TV-spillet, de har stilt seg opp på utsiden, sånn rett på inngangen til Kjotallen. Så jeg sier her, hei, sier jeg. Hva gjør dere her, spurte han. Dere skal ikke være med i konkurransen vår. Konkurranse, sier jeg. Har dere konkurranse? Nei, vi har sagt at den første som kommer opp her til vinner en t-skjort, eller en sånn, ikke t-skjort, men faktisk ganske fin, en sånn college-genser med TV Vest-logo på. Jeg har den enda. Jeg skal lese alle kommentarer om en liten stund. Nei, da er vi oppe for å hente utstyr, for at vi fikk ikke med alt i går. Vi produserte et TV-program i Kjotallen i går. Kanskje dere bare setter dere ned, for vi sa det at vi hadde veldig lyst til at folk skulle finne ut hvor vi var, og komme opp her, og, men nå har det gått veldig lange tid, og ingen har kommet. Så kanskje du og så han andre, og det var Vemund som var han andre, være sånn, spiller rollen av at dere fant oss her, spør Øystein Otterdal, og jeg sier, klart vi kan det. Så vi sitter en stund og ser om det kommer noen andre, og det gjør det ikke. Så da sier Øystein Otterdal, nå var noen som fant oss. Hvordan klarte dere det på så korte tid, sier han. Ikke sant? TV er jo bare juks og bedrageri. Jeg ser gjerne det opptaket der. Det heter altså TV Vest TV-spillet. Et veldig hyggelig program. Det var god underholdning, ikke gale med det. Nei, men jeg synes jo at det var litt rart at ingen andre enn oss da, som egentlig ikke så på programmet en gang, for vi var oppe for å hente utstyr, at det var vi som var de som vant liksom den konkurransen. Det synes jeg var nesten litt komisk. Jeg ser at Reinar Kisten skriver at han har opptråd på TV Vest. Ja, men altså, jeg skal ikke holde det imot deg. For at de aller fleste som har gjort det, de har jo ikke hatt noe kjennskap til TV Vest, hva de har gjort. Så om folk har tatt TV Vest for å være en seriøs TV-stasjon, altså mens de ble drevet av Aftenbladet, så er ikke det de som opptrådde der sin feil. Det som er feilen, det som er gale, det er at Jørgen og Geggen ikke skiftet navn på faenskapet. Altså, hvis de ikke hadde hett TV Vest, så hadde de ikke hatt noen ting imot dem. Men de hette TV Vest, og det er så usmakelig. Jeg vet ikke om, du er jo der på felgen, har de sendt det andre programmet med ingenting, eller er det på tirsdag som kommer? Altså, jeg har faktisk ikke orkt å, jeg må si, jeg ligger så mange dager på etterskudd. Jeg har ikke engang fått hørt det der innslaget til han, da han er internettadvokaten Legal Dissent, så
som jeg hadde med i gårsdagens blogg. Når jeg satt meg ned på et utested i går, tenkte jeg, nå skal jeg få tid til å høre både på han, og så gjennomgå alle kommentarene på YouTube og sånt. Men så satt det seg ned noen venner av oss og begynte å jabbe, og det ikke sant. Skal du si nei, jeg har ikke lyst til å snakke med deg, for nå skal jeg bare konsentrere meg om denne iPhone-en min. Sitter der, for jeg sitter omtrent sånt når jeg leser, sånn, ja. Så, nei, jeg har ikke fått svart på alle kommentarene, men skal vi være enige om å glemme snøen som falt i fjor? Jeg har lest alle kommentarene nå, men det var en del som jeg fant litt sånn vanskelig å svare på. Ove sier at kveldens sending er over, men han vil anbefale alle å høre på 96,4 i morgen klokken 17. Det må vel være i Torrevieja det da. Reodor på felgen sier at programmet er sendt. Ok. Ja, men da skal jeg gå inn og se på det. Var det bra forresten? Var det, jeg stoler vel egentlig på Jørgen, så det var sikkert bra, men likte du det? Jeg skal gå inn og se på det, skal det. Men altså, som du sikkert forstår, så sliter jeg med navnet. Ikke med Jørgen, men med navnet. Altså nå indikerer Knut at jeg har tatt feil av Geggien. Jeg trodde Geggien var vår venn, jeg. Men hvis Knut har rett, så er han jo ikke det. Den avisartikkelen som Knut refererer til, jeg kan ikke si jeg husker å ha sett den, altså, men det er jo så mye faenskap som skjedde den gangen, altså, det å huske alt som skjedde, helt klart, det er, det som i hvert fall skjedde, det var at Bjørnar, den jævelen, klarte til å rope seg alle aksjene mine i AS Dykkertransport. Hver eneste jævla aksje jeg hadde, klarte han stjele. Ja. Ja, men jeg skal gå inn og se dere og dra på følgen. Ja, takk for takk for info. At det var bra. Nei, men altså, Jørgen er jo en ok fyr, han. Altså, jeg har alltid likt Jørgen. Han var jo en av de jeg alltid hørte på Radio 1 i gamle dager. Det var en av de få som var ganske bra. Han, så, sånn som jeg sa det tidligere i kaffebloggen i dag, han Anders Bang Andersen, som etter hvert endte opp med å bli informasjonssjef i Stavanger kommune, og jeg vet ikke om han er det enda. Jeg tror kanskje han er det, men han jobber i hvert fall også som informasjonssjef hos Hovedredningssentralen. Før han begynte på Radio Vest, det var jo knappast sånn som kunne snakke. Ja, altså de første jeg har oppdaget av det. Det ligger i radioarkivet. Ta så hør de første nyhetssendingene til Anders Bang Andersen. Altså, det er så ubehjelpelig. Men han var smart. Altså, han er veldig god venn av meg, han, altså. Han var smart, han har fortalt meg hva han gjorde. Han gjorde opptak. Han hørte på seg selv. Og da hørte jeg det. Det der var ikke helt bra uttalt. Kan ikke si det sånn, men gjør det bedre enn det. Han gjorde opptak av seg selv og forbedret seg selv. Og Anders Bang Andersen, fra hver ingenting, så var han plutselig den største stjernen på nærradio i hele Stavanger. Han var den eneste som hadde greia på noen ting. Så når Stavanger kommune trengte en infosjef, så selvfølgelig ansatte de Anders Bang Andersen. Og jeg tror ikke de har tregt på det. For han har gjort en god jobb. Han har forsynt ETV med en bråte med historiske opptak fra Stavanger. Hvis du går inn for eksempel og ser på
sånn som Stavanger, en by i krise og vekst, eller Stavanger, your home port in Norway, eller ja, alle de sånne gamle, noen, for eksempel et av Knuds sine favorittprogrammer, vet jeg, det er jo denne The Long Day, den lange dagen, produsert av Columbia Pictures. De kom helt ifra USA til Stavanger for å lage film om hermetikkindustrien. De startet vekt nok den filmen oppe i Bergen da, men så liksom ble de ferige med det. De sier folk i Bergen er glade og homofile, sier de. Eller er det det de sier? The people in Bergen are gay and friendly, sier de. Og så går de videre til Stavanger. Jeg skjønte ikke helt den. Du kan si vi oversatte den med tekstene, men vi tålte ikke skrive at de var homofile, men skrev at de var glade i Bergen. Det betydde visst det en gang i tiden. Det var vel det han sa, han der ene skjeve i den gamle... Ja, det er en Alan Parker-film, det er også, jeg husker ikke helt. Fame, var det Alan Parker? Jeg tror kanskje det var det. I hvert fall hans skjeve, han sa, it's funny, gay used to be such a happy word. Ja, fuck all that, tok de på seg. Nå skulle jeg nesten spilt den. Jeg prøvde å gjøre et poeng ut av det i dag, når jeg avslutter kaffebloggen med å spille Fuck All That, men den ble faktisk sensurert, forbudt på YouTube, så jeg måtte lage en sensurert versjon. Så den versjonen av kaffebloggen dere har sett i dag, det er ikke en original versjon, det er en sensurert versjon. Og det blir vel bare verre etter hvert da, som EUs copyright-direktiv... Slå til. Ragnar Kesten sier utrolig, akkurat sett Fame. Ja, det er en ganske koselig film, er det ikke det da? Jeg er jo gammel, men jeg liker Fame. Men husker du, var det en Alan Parker-film, eller var det ikke en Alan Parker-film? Jeg er veldig usikker på det. Kanskje det ikke var det? Nei, det var vel ikke det. Sannsynligvis ikke. Nei, det er... Nei, jeg tviler på at det var Alan Parker, jeg husker vel helt feil. Men han hadde i hvert fall noen fornøyelige dans- og sangnummer. Fame. Og så slutten med den denne Singing the Body Electric når de får til forestillingen sin. Det er bra. Yes, gay used to be such a happy world. Ragnar Kesten bekrefter det. Du vet altså, meg og Endre bor jo i et hus sammen. Det er et stort hus, men jeg har sagt med en liten stue. Men vi har to kjempesvære soverom, og vi har kversitt bad, og vi spiser stort sett ute. Så det kan gå nesten en hele dag uten at vi ser hverandre, selv om vi bor i samme hus. Det er vel egentlig uvanlig, for det at vi pleier vel egentlig å ha lyst til å treffe hverandre. Men du vet, det at vi bor i samme hus, gjett om det fører til stigmatisering. Alan Parker, ja, Alan Parker. Yes. Samme regissør som The Wall. Yes, en Alan Parker-film. Ja, en flink Alan Parker. Vet du det at det, når du snakker om Alan Parker, jeg kom plutselig på Dagsrevyen og Open End intervju. Jeg vet ikke om dere har sett på, sikkert nesten ingen som har gjort det da, men det ligger i hvert fall ute på YouTube, at jeg intervjuer Charlie Sheen. Og alle trodde... Det er tross for at jeg prøvde å få alle til å forstå at det var bløff, at jeg hadde intervjuet Charlie Sheen. Det er noe som heter Open Ends. Altså du får sånn pressekitt fra filmselskapene, så inneholder traileren, og så inneholder de
forskjellige klipp fra filmen som du kan bruke i filmprogrammet ditt. Og så inneholder det B-rolls. B-rolls, det er noen som går rundt sånn, nesten som sånn amatørfilmer. De prøver å få det til å se ut som amatørfilming på settet av skuespillere, av regissører, av kamerafolk. De gjørs på å få det til å se ut som amatøropptak, B-rolls. Og så inneholder de open ends. Som for eksempel kunne vært sånn, nå skal jeg prøve å lage en open end. Thank you. That's very interesting to hear. Well, I don't know. It depends on what you are meaning about that question. Well, I tend to agree with you, but, well, if you see that scene, well, it's possible to see it in a, in another, ja, ikke sant, fuck it, jeg, ikke sant, det forhåndsinnspilte svar, så du som TV-produsent kan stille holdt på å si hva faens spørsmål du vil. Og det var akkurat det jeg gjorde Charlie Sheen. Og du vet, det ble jo sånn goddagmanns økseskaft-intervju. Så jeg trodde at alle ville forstå at jeg hadde alldeles ikke intervjuet Charlie Sheen. Jeg brukte open-end-intervju, sånn som alle TV-stasjoner får. Men nei da, folk også. Fantastisk, gratulerer at du traff Charlie Sheen, det var jo helt fantastisk. Men altså tilbake til det med Alan Parker. The Wall hadde premiere. Og hva sier de på Dagsrevyen? Jeg har dessverre ikke, jeg finner ikke det opptaket igjen. Jeg har opptaket av det et eller annet sted, men de sier Lørdagsrevyen har møtt Alan Parker, som forteller, og så ikke sant, Lørdagsrevyen har møtt Alan Parker, sier de i Lørdagsrevyen. Altså, ikke det lyggen, ikke den falsk nyhet, for jeg hadde akkurat den samme open-end-kassetten selv, med Alan Parker. Så fortell om The Wall. Altså, NRK er ingen kanal du kan stole på. Vet du at de fortalte jo til og med at radiopiratene forstyrde kommunikasjonen på Sola Lufthavn? Altså, det er en falske nyhet. Det er så falske nyhet. Radiopiratene i Stavanger har aldri forstyrt kommunikasjonen på Sola Lufthavn. Jeg skal vente litt med å se på kommentarene, for det kanskje blir avspurt nå. Nei, altså, jeg... Når jeg var i forsvaret, så var jeg Obsen. Jeg var topp NATO-sikret klarert. Jeg hadde altså Obsen, det er altså operasjonssentralen. Det er en aktiv tjeneste. Altså hvis det var et redningsoppdrag med helikopteret, så var det oss hovedredningssentralen ringte til for å få skremble helikopteret, for å få i gang satt hele prosessen. Det var en aktiv avdeling. Det var jeg når jeg var i, jeg må holde den her ølen, jeg holder på, ja, en veldig aktiv tjeneste. Da hadde jeg logg, altså jeg var NATO-topp secret klarerte, det vil si at jeg kunne gå inn og lese alle loggbøkene, og jeg gikk inn på alle de aktuelle datoene, og så om det var noen ting som var registrert. Nei, det var ikke det. Det er bare det at NRK, de trodde jo aldri at en av radiopiratene skulle bli NATO-toppsikret klarert, så man kunne gå inn og sjekke loggbøkene. Falske nyheter, NRK, falske nyheter.
Hva er det sånn? Ja, her... Ja, ja, det var Reodorfer på felgen med en kommentar som jeg ikke helt vet om jeg klarte å lese eller forstå. Men det hadde vi i hvert fall med sikinger på sola. Nei, altså, jeg... I den tiden jeg var på sola, så var sikingene, det var det store. Og de var jo allerede da gamle, og de bruker de vel enda, gjør de ikke det? Jeg må si, jeg har ikke helt fulgt med, men det er jo så mye skandaler med helikopter i Norge. De derne nye de har kjøpt, det er vist bare revet, men de skal jo ikke erstatte siking uansett. Og jeg må si, jeg har ikke fulgt helt med, jeg har... I marinen, der gutter virkelig er. Nei, altså, jeg følger jo med på Ingstad. Jeg vet ikke om jeg driter i det også snart. Nei, jeg tror jeg kommer til å fortsette å ta med denne lille klippen av Ingstad. Så lenge NRK holder ut og har denne absurde direkte sendingen sin, så skal jeg ta med et klipp av den hver dag, men jeg synes jo at det begynner å nærme seg. Bortimot det tragikomiske nå, når de har en direkte sending fremdeles av Helge Ingstad, når ingenting er planlagt å skje før etter påske. Men ok, NRK står på, og da står jeg også på. Jeg synes jo at det er bra at de gjør det da, for det er et interessant nok webkamera, men det koster ikke så mye ressurser enn heller. Det er ikke sånn at NRK... tapper oss for veldig, veldig mye lisenspenger for å drive det webkamera opp i Øygaren, men... Nei, så lenge de står på, så står jeg på. Kan vi ikke bare se det sånn? Men skal vi se om jeg klarer å lese, altså... HRS kaller... Wing Ops over... Ja... explain, Reodor på felgen. Jeg vet ikke hva du mener. Jeg er ikke informert hva som har skjedd. Ikke i det hele tatt. Jeg kan jo være med og flytt med siking, jeg, på sånn treningstur en gang når det tok fyr ombord i helikopteret til og med, så jeg har litt erfaring med å fly siking, men sånt. Hvor mange millioner av Aftenbladets penger har TV Vest tapt. Noen som vet. Jeg kan se at Aftenbladet tapte veldig mye penger på TV Vest. Det skal jeg i hvert fall love deg. Det var et sinnssykt tap. Sånn at når Geggen og Gjøren kjøpte det konkursboet, så fikk de utstyr til mange, mange, mange millioner bare for noen få hundre tusen. Altså, det var et skikkelig kupp. Og jeg må si at på en måte så har jeg alltid syntes at jeg har ønsket Gjøren, som jeg alltid har likt litt lykke til med det. Men jeg syntes jo at han skulle ha skiftet navnet. Men nå så du, Knut, begynner å så tvil om... egentlig Geggen var et godt parti, og... Jeg vet ikke. Ting må gjerne revurderes. Men at Aftenbladet tapte vanvittig mye penger på TV Vest, det er nydas. Nydas. Jeg nyter at TV Vest gikk konkurs under Stavanger Aftenblads ledelse. Skal vi se... Det var... Ja, du kan si at når jeg var i Opsen, så... Jeg vet ikke... Jeg hørte ikke på sambandet til 330-skvadronen. Vi hadde flyradioen vår innstilt på frekvensen til 718-skvadronen.
Sånn at, og det fikk du også høre kontrolltårnet da, så du fikk jo veldig mye meldinger om sivil luftfart og sånt, men altså, vi kunne ikke fylle med på alt, så vi stilte den inn på 718-skvadronen sin frekvens. Så hva som skjedde på 330, jeg kan ikke egentlig si så mye om det. Men det vi gjorde når det var redningsaksjoner, altså da ringte jo alltid hovedredningssentralen til Opsen, altså til Ops, oss som satt på Opsen. Og vi hadde jo for så vidt ikke sovende vakt, men vi hadde jo en seng hvor vi lå halvsov, men gjetter vi var fort oppe hvis det at den høye lyden ringte. Og så ser du på tablået, det er HRS, altså hovedredningssentralen som ringer. Det så du på tablået med en gang. Så i stedet for å ta den telefonen, så går du rett på personsøkeren. For dette, det var den tiden så var det ikke mobiltelefoner og sånt. Det var ikke engang offentlig personsøkernett. Altså det bygde jo Televerket ut noen få år senere. Så bygde de ut personsøkere for folk flest. Men på den tiden der hadde Forsvaret sin egen personsøker. Sånn at det, når jeg så at det var lyste på knappen til HRS, da trykte jeg rett på skremmelknappen. Skremle redningshelikopteret. Satt i gang den prosessen. Fikk folkene til å komme seg klærene, og komme seg på jobben, og komme seg ut til sola. Og så tok jeg telefonen og sa, ja, jeg har skremlet helikopteret. Hva skal de ut på? Tror du at det var populært hvis de sa i andre enden av den linjen at det var en linjetest? Det skjedde en gang. Det kan jeg tro at jeg lagde et lite helvete ut av. For det at du tester ikke en operativ linje, rett og slett, altså. Nei, vi kastet ikke vekk tiden. Hvis den linjen ringte, da skremlet vi helikopteret, og så spurte vi HRS, hva skal de ut på? Og ja, det kunne jo være masse forskjellige oppdrag, det. Av og til så fikk du beskjed om å ringe og bestille likposer. Det var jo ikke alltid like hyggelig, men heldigvis var ikke det så veldig ofte. Jeg tror jeg opplevde det 3 ganger at den ble oppfordret til, eller anmodet om å sørge for at det var likposer til stede med landing, men sånn. Stort sett så gikk det noe bra, da, skal vi se. Hva er det som skjer her? Søknadsskjema for å drive lokal-TV. Ja, altså, ikke sant? Det er jo det, det er bare for kapitalister. Du får ikke konsesjon. Prøv å søke konsesjon. Jeg skal love deg at du får ikke konsesjon, Knut. Jeg vet ikke om Røkke hadde fått konsesjon til å sette opp pikken sin. Røyner Kisten var militærnekter og satt i avhør hos politiet i timesvis. Jeg må si at jeg støtter deg, Røyner Kisten. Vet du at jeg hadde altså NATO-toppe-secret clearance og er dimittert fra Forsvaret som sabotør? Ja, fordi at jeg oppdaget en del kritikkverdige forhold som jeg rett og slett ikke fant meg i. Det var en kamerat av meg som opplevde de mest utrolige ting på en repetisjonsøvelse. Altså, jeg vil si at det var bortimot terror det en kamerat av meg ble utsatt for på en repetisjonsøvelse. Altså, du skal ikke bli terrorisert. Det er ikke krig til repetisjonsøvelse. Noen som gikk alt for langt, så jeg benyttet meg av alle mine kjennskaper. Altså, jeg var jo personlig venn av stasjonssjefen på Sola. Altså, Oberst Granviken, Panto 09. Jeg vil si at vi var personlige venner. Det samme, han Tor Strand, han som nå er flyplasssjef
på Sola. Han også var vel Panto, var det 06 han var? Altså, jeg kjenner de folk, og jeg... Ja. Nei, jeg tror jeg... Jeg får jo beskjed om at nå må du avslutte, for nå må vi gå. Ok, men jeg var jo midt inne i noen ting her. Jeg husker ikke helt hva det var en gang. Hva var det jeg snakket om Panto 09 og Panto 07 for? Altså, forsvaret. Hva var det så? Jeg var... Ikke spor meg av når jeg sitter her. Altså, jeg har ikke noen manuskript. Sindre har skrevet... Skriv notater, så du husker hva du snakker om. Det er sikkert en god idé. For nå glemte jeg hva jeg snakker om. Jeg får beskjed om at nå må du slutte, for nå skal vi gå. Og det er vel egentlig det som er tilfellet, at jeg må slutte, for nå skal vi gå, og så har vi holdt på i 75 minutter, og så... Ja, jeg vet ikke helt det. Det var vel egentlig noe med det Ragnar Kristen sier, at han var militærnekter. Ja, det var vel egentlig det. Jo, jeg har blitt dementert som sabotør. Det var vel egentlig det som var poenget. Jeg nekter å ha noen kontakt med de mer, rett og slett etter det som de gjorde mot en kamerat av meg. Jeg bare, rett og slett... nekte å besvare. Altså, jeg ble innkalt til repetisjonsøvelse. Den lo jeg av. Sånn, ha, ha, ha. Hva for din fientlig innstilling? Så jeg, ja, begynte jeg å forklare litt om det, hva for jeg var så blitt så fientlig innstilt til det forsvaret. Og ja, altså, jeg brukte den også sånn ufine ord overfor en oberst et eller annet sted, men det var jo han som provoserte meg. Så til slutt så skrev han at jeg har aldri hørt noen bruke så ufine ord, skrev han til meg. Nei, men jeg har aldri noensinne hørt at noen har blitt utsatt for en så jævlig opplevelse på en repetisjonsøvelse, skrev jeg. Så dere, du og hele forsvaret kan dra rett til helvete, skrev jeg til han. Så fikk jeg brev tilbake at han syntes det var veldig ubehagelig å bli bedt om å dra til helvete, og lurte på om jeg kunne være så snill og trekke det tilbake, og det skrev jeg tilbake at nei, det vil jeg ikke, for jeg synes det dere har gjort der er helt jævlig. Jeg er nå rett og slett forsvarsmotstander. Så, Ragnar Kristen, jeg støtter deg. 100%. Jeg var NATO-topp-sikret-klarert og er dimittert som sabotør. Skal vi ikke ta en skål for det, dere? Jeg vet, folk blir jo litt mer kloke etter hvert som de lever. Og jeg lærte så mye i løpet av den tiden jeg var i forsvaret, at det er helt sykt. Du vet, jeg var jo også kontorbud i Stavanger kommune. Nei, ikke Stavanger kommune, i Rogaland fylkeskommune. Jeg var kontorbud i Rogaland fylkeskommune. Men du vet, da trør de jo i kontorene til absolutt alle. Altså, overalt. Altså, jeg så jo alt som var korrupsjon. Han vet jo den eneste ikke-korrupte politikeren jeg har opplevd i Stavanger, vet du hvem det var? Det er en stor helt av meg. Han heter Arne Rettedal. Det er rette mann i Rettedalen, men han er den eneste som jeg ikke har sett korrupsjon hos. Altså ellers som kontorbud. Så jeg så korrupsjon overalt. Jeg ble til og med... av en saksbehandler invitert hjem, eller invitert, han lurte på om jeg kunne være med å bære noe fra frysevarer han liksom hadde fått. Jeg skjønte jo at det var bestikkelser inne i kjelleren han, så fikk se
et svært profesjonelt fryselager som var betalt av en av leverandørene som bestikkelser for at de skulle få en stor ordre. Så som kontorbud, jeg så hele greia, så jeg vet hvor gjennom korrupt faenskapet er. Du trenger ikke prøve å fortelle meg at det ikke er korrupt. Altså, som kontorbud så jeg det så tydelig. Og så må jeg også si, når vi først snakker om det, altså, da var jo en stakkars fylkessekretær som ble... Hvis du googler det, så vil du aldri finne ut at den er tatt for korrupsjon. Men det var jo det han ble. Han ble tatt for korrupsjon, men han ble ikke straffet for korrupsjon. Og det er derfor jeg har litt problemer med å akseptere dette av det norske rettsvesenet. Altså... Jeg har snakket med han etterpå. Jeg vet ikke om jeg skal si hva han heter. Jeg har jo sagt hva stilling han hadde, og jeg, nei, jeg trenger ikke si hva han heter, men han var i hvert fall fylkessekretær i Rogaland fylkeskommune, og egentlig en relativt ok, omgjengelig, men dog veldig korrupt person. Noe han har innrømt for meg at han var, for når han slapp ut ifra fengselet, så ringte han til meg. Lurte på, hva synes du om denne storyen om meg? Nei, sier jeg, jeg vet ikke, jeg vet jo at du var korrupt. Jeg har jo sett, jeg var jo med deg nede i kjelleren, så jeg vet jo at du var korrupt. Ja, sier jeg, ikke sånn, jeg skal ikke sånn legge skjul på at det, at de var korrupt. Men jeg mener, hva synes du om dommen min? Nei, jeg synes det er noe av det galneste jeg har opplevd, sier jeg. Altså, kunne de ikke dømt deg for korrupsjon? Hva for i all verden måtte de finne på en sånn historie? Nei, det kan så sies, sier han. Ja, du vet at du... Han spurte meg, du tror at den ikke er sann? Jeg vet at den ikke er sann, for jeg har jo vært hjemme i huset ditt, jeg har jo sett at det er ikke teknisk mulig, det de hevde en gang. Ja, for de hevde at han hadde vært en sånn sinnssyke konemishandler. Kona hadde rett nok skilt seg fra henne, og de brukte vel henne. Kanskje det også var korrupsjon, kanskje hun fikk masse penger ifra Rogaland fylkeskommune, hva vet jeg. Altså, folk er stort sett gjennom korrupte og bestikkelige. Der er ingen ærlige mennesker i verden. Jeg kjenner veldig få, og jeg kjenner noen. Knut er veldig ærlig. Ove er veldig ærlig. Jeg har inntrykk av at Ragnar Kisten er en fyr jeg kan stole på. Og Reodo på felgen også, tror jeg er en fyr jeg kan stole på. Det verker sånn. Men sånn... Jeg har blitt så skuffet av så mange folk at det er jo helt sykt. Og jeg synes jo at det... Jeg synes veldig synd på han der, den stakkars fylkessekretæren, som i stedet for å få en dom for korrupsjon, fikk en dom for konemishandling. Altså, hva slags rettssystem er det? Altså, ikke sant? Hvis de hadde rullet opp den saken, så hadde det implementert, eller... Ja. Det ordet er så komplisert for meg som ordblind å si, at jeg heller velger å si det hadde innblandet så mange andre. For eksempel kanskje til og med fylkesrådmann Fredrik Vendt. For han må jo ha visst eller forstått. Altså, jeg har veldig store problemer med å si noe negativt om Fredrik Vendt, for han var jo gjennomkul. Det er en av de kuleste menneskene jeg har kjent. Det er vel egentlig bare, av oss som offentlige byråkrater, så er det vel bare han Siljer, namsmann Siljer i Stavanger, som er en kulere byråkrat. Altså Siljer, long live Siljer. Altså han var så imot inkassoselskaper. Altså hvis Siljer kunne drept Lindorff-sjefen, så tror jeg han hadde gjort det. Altså han virkelig hatet inkassobyråer.
Altså Silja, han var vår mann. Han var namnsmann, ja, men han var vår mann. Han har hjulpet så mange jeg kjenner også. Egentlig aldri hjulpet meg, for da har ikke jeg vært, jeg har aldri hatt noen sånne problemer egentlig, men jo, en gang forresten, en gang, ja, det stemmer det. Det var ute på Randaberg, det. Var det noe med å si at det er usaklig krav mot oss, da hadde vi studio ute på Randaberg, ute hos Arnst, ringer Silja til meg og sier at er du på studio nå? Nei, sier jeg. Er døren låst? Nei, sier hun, står alltid åpen. Kan du få han låst? Nei, sier jeg, og nyggelen i lommen. Ja, altså, du må få den døren låst i løpet av mindre enn 40 minutter nå, for ellers så kommer det til å bli tatt en sånn et beslag i utstyr. Så ringer jeg til Arnt Gunsted, redaktør av Radio Lanternen, og sier at de denne takplatene, de går vel an og så skyver det side, så ja, sier jeg. Kanskje du tar og så setter opp en gardintrapp og så hopper over inn i studioet vårt og låser døren fra innsiden og så hopper ut igjen og så later som ingenting, for namnsmannen kommer snart. Han har ringt og advart meg. Og Silja, han kom der og sier, nei, døren er låst og det er ingen her som jeg kan, man bare går vår vei. Sånn. Så Silje redde oss der da. Det var namnsmannen i Stavanger. En kule type Silje. Lenge leve så gode namnsmenn. Og han har vært så kul mot så mange jeg kjenner at spesielt mot en kamerat av meg så var han veldig, veldig kul. Han, ja, jeg vil nesten si at det betydde nesten liv eller død for han, skal vi se. Knut går litt inn og ut, og Rangkristen var militærnekter, og Norsk Fageradio skriver noe jeg ikke forstår, og så sier han, la ikke russerne høre meg, jeg vet ikke hva jeg har sagt galt om russere, og så sier Fateprikken, hvorfor heter du det? Feitprikken, det er feit. Du er jo ikke feit, du ser jo veldig ungdommelig og slank ut. Jeg vil fortsette å kalle deg prikken, jeg uansett. Er det greit, prikken? Hei. Ja. Og så må jeg bare si, ikke ta etter alt det med oss gamlinger gjør da. Altså, jeg vet at du er 11 år, og jeg har jo sett litt av det du holder på med. Jeg synes det er ganske kjekt å se det du holder på med, men ikke ta etter dette her. Altså, ikke la jeg være et dårlig eksempel for meg, for deg. Ikke si at jeg skylder på kaffe i bloggen, fordi at jeg begynte å gjøre det dårlig på skolen, jeg begynte å drikke øl og sånn. Nei, prikken, ikke gjør det. Altså, jeg har også snakket litt om hasjrøykning. Vent i hvert fall til du er 18. Og øl. Altså, aldersgrensen er 18. Men i hvert fall vent til du er 16. Altså, å begynne før du er 16, i hvert fall ikke lurt. Jeg vil jo si at altså, gjerne 18 er greit på øl også. Øl er ikke farlig, da, men ikke sant? Problemet er jo sånn som står der, sånn sprit. Sånn, den flasken der, den er jo nok til å ødelegge flere menneskeliv. Altså, kan lage så mange skilsmisser og ulykker. En liter med sprit. Nei. Men dere ser jo hvor lite jeg drikker. Det er ikke sånn at jeg ikke nesten ikke minker på glass en gang. Så det er ikke det at jeg drikker veldig mye øl. Nei, øl er ok. Men hvis du begynner med det for ung, så er det ikke bra. Men det tror jeg ikke prikken har tenkt å gjøre heller, for han ser ut som han koser seg veldig når han spiller Fortnite. Jeg har sett litt av deg, så det er kjekt å se på. Uh,
Men det er klart du kan ikke gjøre det heller i all evighet. Om du setter på den en liten stund, så begynner du å få nyhetsabstinenser, kanskje. Må være på troll og høre hva slags falske nyheter de sender i dag. Knut skrev noe. Tilbake. Å ja, Arel skriver jo ikke. Nei. Nei, jeg kan ikke skrive, men skal vi se. Hva var det siste du skrev da? Knut, skal vi se. Søknadsskjema for å drive lokal-TV ligger ute på medieforvaltningens side. Mitt inntrykk er at man trenger kapital for å få konsesjon. Er det feil? Nei, du har helt rett. I dag trenger du kapital. Det er ingenting med ytringsfrihet å gjøre. Du får ikke konsesjon. Ikke til å drive radio, ikke til å drive TV. Ikke tale om. I dag er det pengene som rår. Det er korrupsjon gjennom hele linja. Korrupsjon, korrupsjon, korrupsjon gjennom hele linja. Mandag eller torsdag, ingenting å le av. Korrupsjon, korrupsjon. Nei, det var en veldig dårlig parodi på Dum Dum Boys. Sorry, stryk den. Spol tilbake og så slett de siste 10 sekundene. Nei, men altså, nei, du har helt rett, Knut. Det er det som er problemet. Det er pengene som styrer. Bare pengene som styrer. Og det er... Jeg synes det er helt uakseptabelt. Vet du at i løpet av disse årene 91 minutter og 18 sekundene har jeg enda ikke nevnt EUs copyright-direktiv med et eneste ord? Jeg vet ikke om jeg skal gjøre det. Jeg har prøvd å søke etter noen videoer som hevder at det ikke vil ha noen ting å si for ytringsfriheten. Men sånne videoer har ikke jeg klart å finne. Jeg har derimot klart å finne noen videoer som... De er så dystre at jeg nesten ikke har lyst til å ta de med i kaffebloggen en gang, men kanskje jeg skal ta med en fra The Hated One. Det er ikke moro, for da skal vi jo fullføre denne her, holdt på å si, hva var det kalte serien for? Jeg vet ikke om jeg kalte serien for noen gang. Vi skal i hvert fall snakke om... Hvem som hadde ansvaret for at TV Vest fikk konsesjonen, ikke Kulturkanalen, om jeg skulle vært mer på vakt. Jeg tror jeg var så mye på vakt, så det gikk an å bli, altså. Jeg var det, med det samme når det gjelder RFM også. Det går ikke an å... Hva sier du? Svarene fra i går er ikke... Ikke besvart, sier Ove. Ja, men ok, altså, vet du det at den der appen der som jeg bruker, jeg har sett det, altså Knut og både Knut og Reda på felgen har skrevet masse kommentarer som ikke kommer inn på appen min, så hva for et spørsmål har du stilt i går jeg ikke har besvart? Still det nå! Så skal jeg besvare det, for nå ser jeg i hvert fall på her. Altså, ting jeg ikke kan se, kan jeg ikke besvare. Det er jo nok så logisk. Og når jeg har en app fra Google som heter YouTube Studio, som er liksom, det skal være det beste. Du skal få full kommunikasjon med alle dine brukere. Du skal ikke miste noen ting. Og når jeg installerte, jeg kan ikke installere det på denne her appen, så jeg kan ikke vise det, eller på den iPaden, jeg kan ikke vise det på iPaden.
Fordi at her er det liksom for gammelt operativsystem, så jeg kan ikke vise hvordan det ser ut. Men det ligger ingenting på oppdateringene på toppen som viser. Altså, Knut klagte på at jeg ikke hadde svart på spørsmål, men når jeg ikke får dem på den appen, altså, ikke sant? Jeg har en 7 år gammel PC. Det er veldig, veldig sjelden at jeg er pålogget på YouTube på den. Men der klarer jeg å lese de. Knut skriver at jeg vet ikke formelen, men jeg vet at TV er vesentlig mye dyrere per sendetime enn radio, men 10 ganger så dyrt. Så hvordan planla er TV å finansiere noe sånt uten å ha med et AS med kapital i ryggen? Jo, men vi hadde jo det, Knut. Vi hadde jo en fornuftig samarbeidsavtale. Ikke sant? Altså, ikke sant? Vi fikk jo levert spillefilmer og serier. Vi fikk jo levert alt vi trengte bare for å vise litt reklame. Altså, vi var jo en stor spillefilmkanal. Vi viste 5 spillefilmer til dagen. Vi hadde så mange TV-serier at vi fikk ikke vist halvparten av det en gang. Sånn, vi vaste i programmer vi kunne vise, bare mot å vise litt reklame. Så vi hadde ingen manko på reklame. Sånn. Nei, så det vi trengte, det var å lage våre egne programmer og putte inn innimellom. Og du vet, en ting er at vi fikk sende disse filmene gratis, og tv-seriene gratis. Men også, altså, det var jo en sånn responsmåling som faktisk gjorde at vi tjente penger på å vise disse spillefilmene. Altså, vi fikk penger inn på vår konto for å vise Apokalypse nå. Vi tjente penger på å vise The Wall. Ja. It's a mad, mad, mad world. Men den kjente vi også penger på å vise. Altså, medieforvaltningen er jo et sånn udemokratisk greie som ikke har... Altså, faen tar de alltid på å si. Altså, det er rett og slett udemokratisk. Det er jo det jeg sier i Luften er for alle. Altså, det skjer noe udemokratisk. Faen tar de. Altså, han er en jævla... Løvdal. Og så huderne. Vet du hvem som var leder av medieforvaltningen? Vet ikke om hun er det enda. Hun som var aktor i Liland-saken. Altså, en justismorder. En justismorder er det som leder medieforvaltningen. Faen tar de. Eller forstår vel meg også ikke klare å holde meg mer seriøs enn at jeg kommer med sånne utbrudd, men sånn er det av og til. Jeg er bare et følelsesmenneske, og sånn er det. Nå har vi holdt på i 98.06. Ja. Og her får jeg meldinger. De skriver det enda en gang for enda en melding. Nå må slutte, nå må du komme. Nå skal vi gå ut på byen. Ja, vi skal jo ut på byen. Vi skal jo det. Ut og synge karaoke. Leaving today. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. Merida, Merida. This vagabond shoes are longing to spray right through the very heart of it. Merida, Merida.
I wanna wake up in a city that doesn't sleep and find the king of the hill, top of the heap. This little town blues are melting away. I make a brand new start of it in Merida. If I can make it here. I make it anywhere, it's up to you. Merida, Merida, Merida. Jo da, jeg forstår at du ler av meg, Knut. Ja, ja, du skriver jo at det var kommentar til ordet, ikke det syngingen, men ikke sant? Det var jo litt tåpelig. Men altså, jeg begynner å bli ganske tåpelig, skal vi... Så vi kan slutte å skikkelig tåpelig. I love, I laughed and cried, I had my film, my share of losing, and now... As tears subside, I find it all so amusing to think I did all that and my essay or not in a shy way. Oh no, oh no, not me, I did it my way. Vet du at Sigurd er jo på ferie på Filippinene. Han skrev at det er mange utrolig dårlige karaokebarer her. Og det er ikke lydisolert. Hvis du står på en karaokebar, så hører du lyden av 10 andre. Sånn, prøv å konsentrere deg om å synge en sang hvis du hører 10 andre som synger. Det er sånn... Men han sa, Sigurd, i en kommentar, at hvis du synger My Way, da blir du skutt på Filippinene. Så da vil jeg bare sånn avslutte denne her relativt hyggelige livestreamen med oss. Avslutte sånn som den slutter på spansk, det vil si, han er litt kort i den teksten på spansk, så jeg må ta, altså, de synger ikke hele teksten på spansk, så jeg må ta begynnelsen på engelsk, og så skal jeg gå over på spansk, og så skal jeg avslutte etterpå. Og så håper jeg at noen blir med på kaffebloggen i morgen, og da blir det garantert ingen opptak ifra dagens karaokebesøk, det skal jeg love dere. Men altså, av min manera slutter sånn da, men jeg må ta begynnelsen på engelsk siden slutten ikke er med helt på spansk. And more, much more than this. Amen. Money.